Dette er Lumipop selfie-lys fra skatush.no. Er du glad i å ta selfie, så er dette et must. Du kan klippe den på telefonen din, slik som det. Du kan også ha den på andre siden hvis du har lyst til å filme eller ta bilder med det kamera. Den passer uansett størrelse du har, og uansett merke du har på telefonen din. Du kan også sette den på speilet ditt hvis du trenger å legge litt makeup og trenger litt ekstra lys. Den kommer i tre forskjellige farger. Rosa, grønn og hvit. For å vise dere hvordan Lumipop selfie-lys funker, så skal jeg vise dere at den har fire forskjellige lysintensiteter. 2, 3, 4. Vi setter den på, og jeg er selfie-klar.